Hva var det som skjedde? Nei, jeg vet ikke. Jeg gikk på en real sprekk da. Hadde jeg skikkelig dårlig glid. Og når staker da og blir glidt fra de med klister, så er det tungt, altså. Så det var et slit sprakk som rakker den opp til midtfjellet. Hvordan kjennes kroppen nå da? Nei, jeg merker ikke kroppen lenger. Så vi får se om noen minutter om den kommer tilbake. Men akkurat nå så kjenner jeg kun smerte. Men hvordan var forholdene på fjellet da? Det var varierende. Det var, starten var det veldig løst på stavene, og så ble det hardt og fast og veldig fint på Dølfjellet. Og så var det litt foksnø i sporene, så, og på slutten har det vært skikkelig sugende. Så vanskelig å ha god ski hele veien, men det er noen som hadde veldig bra ski, og noen som hadde skikkelig dårlig. Hva heter du? Håkon Gjelstuen heter jeg. Tusen takk for intervjuet. Bare hyggelig. Hva heter du? Barbro Kvåle. Hvordan følte du løypa var? Nei, den er tøff, ja. Det er noen fjell vi skal over, og det ble sug på slutten, så det var en tøff løype. Hvilken del av løypa synes du var tøffest? Nei, starten er tøff, ja. Når du må gå i 15 km motbakke i starten uten noe å hvile, det er ganske tøft. Hva følte du når du kom fram til mål? Jeg var veldig lettet og glad for å endelig være i mål. Hva var ambisjonene dine for turen? Nei, jeg hadde jo håpet om å være med og kjempe i toppen i eliteklassen, men det var ikke i nærheten av i dag, så da ble det heller en fin lørdagstur over fjellet. Har du deltatt tidligere? Jeg gikk i fjor også, så jeg andre året. Tusen takk! Hva heter du? Jonas Amundsen heter jeg. Hvordan kjennes kroppen etter den 5,4 mil lange turen? Nei, den kjennes ganske tung nå, så det er godt å komme i mål. Hva var det som var tungt da? Nei, det er jo langt da. Holder på lenge, så må han jo bare gi på det han kan, og da blir han sliten da. Hva tenkte du da du nådde målstreken? Ja, tenkte jeg endelig. Da var det godt å få litt fri, tenkte jeg. Hvordan var forholdene oppe på fjellet? Jeg synes det var veldig bra. Sola skinte, og det var bra glid i snøen, så det var veldig bra. Tusen takk for intervjuet. Bare hyggelig. Hva heter du? Erlend Nydal. Hvordan kjennes kroppen etter den 5,4 mil lange turen? Nei, man er jo skikkelig mørbanka, man er jo det. Men jeg var flink til å drikke underveis, så jeg var ikke så sliten som i fjor. Men det er jo klart at det blir noen dager på sofaen nå, kjenner jeg. Hvordan var skiene? Jo, de var utrolig gode. Jeg gikk jo på feste da. Det var ikke så mange andre som gikk på feste i dag. Men jeg hadde likevel minst like god glid som de som gikk på blanke ski. Så det var helt utrolig hvor bra de var. Hvordan var forholdene på fjellet? Det var tungt. Det var kraftig motvind. Og ja, gliden i snøen var sånn grei. Men når det er så mye motvind, så er det steinart. Altså, det var ikke så mange som hadde lyst til å dra. Jeg bare la meg bak, og så hang meg på. Så fikk noen andre ta drajobben. Hva tenkte du da du nådde målstreken? Da tenkte jeg bare, nå skal jeg hente sjokoladen i sekken og finne en Red Bull. Det var ikke så mye mer jeg tenkte da. Tusen takk for intervjuet. Hva heter du? Egil Birkerøm. Har du gått Birken tidligere? Ja, gått 18 ganger tidligere. Hva slags føre var det i løypa? Tungt, sugans, baklatt. Det var tungt i dag. Hva var ambisjonene dine for turen? Det er å ta merke, men jeg hadde et håp å komme på 3.30, men det skjønte jeg fort at det nytta ikke. Tusen takk!